Ja, det er litt av en vaktmester. Så står og drikker champagne mens de andre må gjøre malejobben. Det. Men du har jo også snakket en del om at du har levd periodevis i sølibat. Ja. Ja, fortell litt om det. Hvordan var det? Ja, nei, sølibat er jo en sånn helt egen... Nei, det, ja, altså det er... Det du kan begynne med sånn... hvor i all verden ligger det. Jeg har aldri vært i... Aldri... Ja, nei... Jeg skjønner at det må være altså, sør for nordlibat. Det er, sølibat er jo på en måte at sverdet ligger i bi, da, at skipet ligger til havn, at man sparer på kruttet, at kanonen står stille. Det er, ikke sant, det er en sånn... Nå er jeg litt grann, nå henger jeg ikke med. Hva er sølibat? Jeg tror du må... ja. Det er det å utsette dundringen, da, til, kan man si. Altså dundringen, hva... Ja, dundringen, det er jo på en måte å hive seg over et sånt herlig kvinnemenneske og holde knallhardt fast i brystene borten hennes, og ja. Men med sølibat, så mener du da? Sølibat er jo da å ikke holde fast i brystvortene. Ja, jeg tror jeg har vært innom der. Men du, fantastisk, Aune. Ja. Dette er hyggelig. Ja, dette er... Men, dette er... ja, det er... Det virker som du holder på å sovne mellom hver gang vi snakker. Men du er jo broren til han der Vebjørn Sam. Vi er tvillinger, yes. Så vi go way back. Hvem kom først, og hvem kom sist? Og... Du, Vebjørn kom først. Å, ja. Og jeg kom... Hvor lenge? 20 minutter. 20 minutter etter? Ja. Utrolig hvor mye 20 minutter kan ha å si. Jeg tror vi har et bilde, skjønner du, av deg og han og Vebjørn Sand sammen. Ja. Fra en sånn anledning. Kan vi ta og se på det? Jeg får legge ut det bildet. Se her. Oi! Åja. Oi. Ja, hvor er dette her, og hva... Det er på premieren til Veslemøy og Harald i Fredrikstad for noen uker siden. Men Baba, og her har du på deg... Der har jeg på meg... Ja, nei, du kan si det at... Du er klar over at du går med truse utenpå. Ja, det er... Det er godt å høre, for ofte så er det litt grann sårt når voksne mennesker plutselig begynner å gå med truse utenpå, men du... Jeg husker jo min mor på sine eldre dager, det var... Det var ikke noe hyggelig å fortelle henne at hun hadde dratt sloggen utenpå joggebuksa. Men du tar det med godt humør. Ja, det er... Greit.